Det har blitt påskeaften, og vi har allerede vært i gang med foredrag og innledende runder i hardcore programming. Videre utover kvelden så blir det stort sett konkurranser. Kreative konkurranser, visninger. Vi skal ha demo, vi skal ha intro, vi skal ha game development og finalen i hardcore programming her på scenen litt senere. Men aller først nå så skal vi få en siste speedpaint session. Og det er ingen ringere enn fjorårets freestyle graphics-vinner, Anne Marte Markussen. Ta henne godt imot. Hei. Du skal få en klem. Yes, Anne Marte, hva skal vi få se i dag? En speed painting session med environment. Så omgivelser. Kjempekult. Du har Wacom og du har PC. Yep. Da er vi klare. Sett i gang. Yes. Ok. Vi får se. Tenk da å ta omgivelser, siden Victoria gikk gjennom karakterer. Og jeg begynner helt fra scratch denne gangen, for å vise hva jeg gjør og hva jeg tenker og prosessen. Så da har jeg et tungt motiv her, skal vi se. Begynner med ha et nytt lag. Bruker standardbørste som finnes i Photoshop. Og bare lager meg i rammer. For å minske ned området å tegne på, for svært stort ark, det er litt vanskelig å starte på. Så et lag under, så begynner jeg da med en litt mer custom brush. Som har litt tekstur i seg. Som gjør at canvasen blir med en gang litt mer interessant enn bare å ha kvitt. Eller bare fylle på med paint bucket. Så tar jeg litt lysere farge. Man begynner alltid i svart-hvitt. For det er mye enklere å få på plass former og komposisjon hvis jeg ikke får tenke på farger og små detaljer. Så begynner jeg der. Har en litt lysere farge. Siden det er en speedpaint og speedpaint session, så har jeg ikke med perspektivlinje og alt sånn, for det tar litt tid, og jeg har egentlig ikke tenkt å ha noen bygninger eller menneskelagde ting som trenger mer nøyaktig perspektiv på. Så da begynner jeg bare å forme ut noen random shapes, så kanskje blir det noe etter hvert. Har ikke helt ofte ikke helt klar idé i hodet fra starten av hva jeg skal lage. Så ut av tilfeldigheter så kan det skje mye. Og det som er så greit med å tegne svart ut først, du får veldig fin dybde fra starten av. For fort bestemt meg og vist hva som er forgrunn, mellomgrunn og bakgrunn ved å bare ha lysere og mørkere farge. Og så jeg ikke tenker å tenke på farge, så kan jeg bare bruke lysfarge. Hvis noe er for nært, så kan jeg bare kjapt over med noe lyst, og så forsvinner lengre bakgrunnen med en gang. Nå har jeg litt gammelt brett, så av og til så oppfører pennen seg ikke helt perfekt. Og bytte mellom børsta uten at jeg egentlig vil det. Så bare vær obs på det.
begynner å se for meg litt fjell. Som kanskje kan bli en slags canyon-aktig sted. Litt. Her en veldig kjekk. Får en veldig fin, akkurat som en malbørste nesten. Som en ekte tradisjonell. Får litt mer skarpe kanter. Og en fluff igjen, bare for å få litt tåke og litt atmosfære. Så bare, når jeg har på brush, så bare holder jeg inn alt, så får jeg den colorpickeren ganske lett frem, så mye enklere enn å måtte gå inn på siden her og velge hele tiden. Dytte det fjellet litt lenger bak I bakgrunnen. Det var litt mørkt. Prøv å få litt mer himmel på plass her. Begynner å definere fjellene litt mer, så de ikke bare ser ut som klumpa. Bytter vi en igjen. Og alt dette bare på ett lag så langt. Ganske enkelt å styre på når det bare svart litt. Oi. Feil børste.
Og du? På en sånn speedpainting bilde så veldig kjekt å ha mange forskjellige børster med forskjellige teksturer på, for da får du lett ned interessante former og inntrykk på bildet da. Enn å måtte tegne hver eneste detalj for hånd, får du litt av jobben gjort for det. Så det når fart essensielt. Men akkurat nå jo ikke helt på detaljestadiet I tegningen. Det bare fremdeles for å få på plass formene. Bakken litt mer. Kanskje det en vei som går gjennom det her stedet? Oi. Flippe bildet for å se hvordan kompresjonen Bra. Hallo, der du. Flytte det fjellet litt nærmere. Kanskje gjøre det noe her og lite fjell. Man burde egentlig ha en horisontlinje når man gjør sånn her, men akkurat nå så har jeg ikke med, for det tar litt ut av hodet egentlig. Den ligger vel sånn cirka her et eller annet sted. Et fjell fram litt bak det fremste her også. Så har jeg et nytt lag. Så tenkte jeg at kanskje det skulle være noe solstråle. Lyse opp.
det här landskapet. Jo, det kan være noe. Så det betyr at bakken må lyses litt opp. Gå ned på det andre laget igjen, lukke det forløpig. Ta en litt mer teksturert først. Jevn ut litt massen på det her fjellet her. Ser du som Hufsa som står bak her, så tror jeg vi gjør det formen litt mer interessant. Slipper det tilbake igjen. Jo, begynner å ligne på nå. Kanskje definere forgrunnen litt bedre nå. Siden den nærmest vil nå bli mest detaljert og mest definert. Og mørkast. Kanskje litt grann vegetasjon. Så det ikke helt bart på det stedet her. Det en liten bakke her, så kan vi gå ned og fortsette, som vi er litt borte nå, men skal få den på plass igjen. Men
ikke sånn helt brå skråning, så vi har litt mykna ned litt. Nytt løk. Ofte for å forstå dimensjoner og størrelseforhold I et bilde, så kan man gjerne putte inn et menneske eller to. Så kan man da orientere seg etter hvor stor menneske Så her kan det stå en liten kar. Ikke helt hva han gjør. Kan ha en kompis hvis jeg står her. Tynn kompis. Kanskje de skal til en by som kan være nøye her så det ikke helt på en tom vei eller en vei som leder til intet Bare antydning til noen tårn og noen strukturer. Separere noen av de formene her fra hverandre. Så du ser at det fjellet foran. Det fjellet foran der igjen, og det foran der igjen. Sånn. Nu har vi fått på plass det meste. Da tenkte jeg vi kunne gå videre til farga. Any minute. Farga ganske enkel og svart vi tegner. Særlig sånn skisse som det her. Lag bare et nytt lag. Sett lag mode til color. Så bare velge farger du vil ha over. Så lenge så det svart-hvite funker, og det leser fra avstand, så skal de fleste farger fungere på. Så lenge du ikke tar veldig helt grelle farger som ikke går inn. Så hvis dette skal være litt sånn Grand Canyon-aktig omgivelse, så litt varmere toner.
Oi, sånn. Det var den penna igjen, ja. Kult var det. Men vil kanskje ikke være rosa den heller. Har et hint av blå I her. Jo lenger unna ting kommer, jo mer blå blir de også. Jeg har helt ødemark, så jeg legger litt grønn på bakken. Hør så. Her 100%. Dra den opp litt igjen. Kropper bildet, så jeg har fått det meste på plass nå. Så jeg bare ser det jeg trenger. Nå gjør litt justeringer på svart-hvit-laget. Det som så fint med et color-lag nå at hvis jeg vil gjøre endringer på selve formen, så kan jeg bare gå under på svart-hvit-laget og tegne inn. Og jeg vil allikevel få samme farge, så det sier at color-laget ligger oppover. Og color påvirker ikke form, bare farge, bare svart-hvit-skalaen dine. Skal vi se. Jeg gjør litt mer kontrast I bildet. Litt mer brunt. Og siden sola skal treffe bakken for meste, skal vi ha litt gylden tone på den også. Går inn nu med en litt fluffy børste under på svart-hvit laget. Og blur ut litt av kantene på bakken og til, så det ligger slags tåkelag eller atmosfærelag. Så du får litt mer stemning I bildet. Så hvis man vil ha litt endring I fargen, kan man jo legge et adjustment layer over, ta curves igjen,
Hvis jeg får gå på RGB, så kan jeg gå på rød, for eksempel. Jeg vil ha litt mer rødt, eller jeg vil ha litt mindre rødt. Jeg vil ha litt mer rødt I skyggen, og kanskje litt mindre rødt I lysområdet. Så det lysområdet for det meste består av himmel her, og den vel ikke helt naturlig at den rød. Blå, kanskje jeg har litt mer I lysområdet. Og litt mindre mørke. Og grønn kanskje helt bare gå oppover hele bildet. Så på den måten kan du enkelt justere på fargene uten å måtte male over på nytt igjen. Så over det, så jeg har bestemt den som passer for fargene ut, kan jeg lage et lag og begynne å male med faktiske farger. I stedet for å jobbe med svart-hvit. For små detaljer ofte lurest å putte inn med farge direkte, enn å måtte gå over nøyaktig på et fargelag over etterpå. Hør så, litt mørkere. Ha litt gress her. Ganske stort gress, med tanke på hvor stor de her er, egentlig, men ja, ja. Jeg har litt mer farge på veien her. Sånn. Ja, det jo ikke mye forskjell. Vi skal dempe det laget litt igjen. For å få byen til å kanskje stekke ut litt mer. Så får vi detaljere den litt mer. Kanskje de har et rød tak, så at de synes litt. Så blir det litt lys på grunn av sola treffet dem. Et stort bygg her, for eksempel. Flipper bildet igjen, bare for å se. Vi kan gå over med en litt mer teksturert børste for å få litt mer interessant bakke. Den litt blurry akkurat nå. Prøv å mørkne noen av fjellene litt kjapt. Det var litt lys. Så nå jeg på svart-hvit laget. Tegner med svart-hvit. På samme måte som du kan dytte ting bak, så bare farge med en mørkere farge over, og få det til å komme mer I forgrunn. Nå vet du litt. Mørk igjen. Hvis det så kraftig lys, kanskje det blir noe skygge på fjellet. Det litt mørkere ved bakken.
siden lyset treff på siden her, så vil vel også noen deler av fjellet bli lyst opp der sola treff direkte. På den måten kan man skape litt dybde og tekstur inn I fjellet, uten å måtte se ha på skyggene. Kan bare gjøre det med noen lysflekker der. Skarpere og kraftigere lys på det som lenger frem. Det ser også greit ut. Så har vi bare et nytt. Ta level-lag. Justerer litt på kontrasten I bildet. Bare enda et lag. Hei. En små bygning rundt byen. Små steiner også. Sånn. Tar jeg bare flatten image. Så går jeg og setter børsen min til det samme som Lego Mode. Får det samme på børsen din, så setter jeg til Color Dodge. Så gjør en veldig fin... hvis du har litt lys og litt kraft I lyset da, så ser det ut som det en lyskilde, eller det veldig shiny, så kan du bruke den. Det fin effekt. Så ta en litt fluffy børste. Og så... Får plutselig det så blir det litt mer lys her. Men det må brukes forsiktig, ellers kan du brenne ut bildet ganske kjapt. Som overeksponert. Kanskje ha litt fjellet nå. Mens de her karene, de... Jeg liker dem egentlig mørk, så vi sier det kan være et fjell bak dem som dekker dem med skygge. Ja, det sier vi. Sånn, ta bort Color Dodge, sette på normal igjen. Ta opp opacity. Sånn. Ja, så det egentlig bare detaljer igjen nå. Så jeg liker alltid å ha litt grann... fugler I bildet. Bare for å få litt bevegelse I himmelen. Men de blir ofte veldig store, så... Bare... små måke. Oi, synes ikke. Så den blir treffet av sola kan være litt lys.
det var vel egentlig det. Jeg har ikke mer tid igjen, jeg har 2 minutter igjen. Det blir vel bare til egentlig å små detaljere her og der. Hetta på seg, den karen her. Stort på den. Lang arm. Oi. Det vel sånn, det pleier jeg å gå frem når jeg lager speedpainting, fort I svart-hvit først. Definere formene, få på plass dybde og perspektiv. Komposisjonen plass, så gå over med et kallelag etterpå for å få på farger, og så det bare å justere til du kommer I mål til det du har tenkt. Og det kan gå rimelig kjapt. Vanligvis bruker jeg litt lengre tid. Etter 2 timer, 2,5, men 45 minutter, så du får gjort litt av. Det hjelper hvis du har en idé I forveien, men det ikke alt det skjer, og det hender jeg knør bort masse tid med bare å sitte og surre og finne fram former og begynne på nytt mange ganger. Men nå hadde jeg en som passet idé fra starten av. Kan se på slutten med det. Fikse litt her. Sånn. Ferdig.